Stavanger, the most beautiful city in the I dag kommer sommertoget til Brusand, en stasjon som ligger rett sør for Stavanger. Det var der vi tilbrakte alle somrer og ja, veldig mye tid til og med hytte på Brusand. Så det skal bli kjekt å se på den eneste dagen med fint vær i hele sommer omtrent. Ja, ja, det er jo noen få andre innimellom da. Det har vært en veldig tragisk sommer i Norge, og i Spania har han på mange måter vært det samme, for der har det vært for varmt. Men nå er det helt perfekt i Stavanger, og helt perfekt i Mérida i Spania. Ha en riktig god dag med sommertoget. Altså, nå har vi jo kommet i en sånn situasjon at nå må jo noe gjøres. Det som jo skjedde var at Åse Kleveland fikk en sånn fiks idé. Så at nå skal det kun være en lokal-TV i hver region. Det er hedenskap! Og det er hedenskap! Hedenskap, folk! Nå begynner det stige her også. Det som fremgår denne kringkastingsloven, det er bøte eller fengsel inntil 6 måneder for overtredelse av denne loven. Nå er det sånn de jobber under krigen nå for å finne disse her sabotørene. Heden skal folk ut! If you don't have any art, you're pretty much lost. Heden skal folk ut og uten noe feil som det. Heden skal folk ut. Ikke mer sukkertøy og ikke mer lade. Sleng ikke deg gulo.